Her har vi Notepad++, sånn som det ser ut når du nettopp har installert. Ser du at språket fortsatt er engelsk, og hvis du går på language her, så er det ikke, du kan ikke finne norsk hvis du går hit. Det du må gjøre er å gå på settings, preferences, og velge norsk språk herifra, på lokaltilpassning. Og du vil jo få opp flere språk sikkert enn det jeg fikk opp nå. Trykker man lukk, og da ser du at de her menylinjene, de ser ut til å være på norsk, men hvis du trykker på her, så finner du at en del også står på engelsk fortsatt. Det vi skal gjøre nå, det er å lage et HTML-dokument. HTML-dokument er et dokument som kan vises på en nettside. Som en nettside inn i en nettleser. Så det dokumentet starter med en kode som er sånn, HTML. Og det forteller nettlesere som for eksempel Firefox eller Chrome at det dokumentet her det har en dokumenttype som er HTML. Hypertext Markup Language. Hypertext Markup Language. Og for å avslutte et HTML-dokument så skriver man samme koden. Bare med den skråstreken der foran. Så det her betyr her starter HTML-dokumentet, og her avsluttes det. Så mellom de der to kodene, som blir kalt for tags, så finner man dokumentet. Og dokumentet består av et hode, på engelsk head. Og så finnes det noen ting inni det hodet. Og hodet har en slutt, og det avsluttes sånn. Og den andre hoveddelen av dokumentet kalles for kroppen, eller body. Sånn. Så avsluttes bodyen med skråstrekk body. Så egentlig, det her er alt som trengs for at du skal ha et HTML-dokument. Starter med HTML, det har et hode, og det har en kropp. Inni hodet bruker man å sette titelen til dokumentet. Titlet, på engelsk, title. Og så skriver du det som skal komme opp i nettleseren som det som står øverst og viser hva dokumentet har slags titel. Så vi kan kalle det her for et HTML-dokument. Og når du starter med title, så må du også avslutte med title. Sånn. Det kan finnes ganske mye annet inne i hodet der. Body er kroppen. Det der mesteparten, eller ja, kan si alt av innhold som er i dokumentet som du ser på skjermen, befinner seg. Jeg skal si det veldig enkelt. Og du kan bare skrive tekst inn i det hvis du vil. Rett frem, eller du kan bruke tags, altså små koder, for å fortelle hva slags ting som det dokumentet har i seg. Hvis du tar taggen H1, så lager du en overskrift som er veldig stor. En stor overskrift. Slutter du den med H1 igjen, sånn. Og det som er vanlig skrift, det skriver man en P for. P står for paragraph, som betyr avsnitt. Og så kan du skrive et avsnitt her hvis du vil. Dette er vanlig tekst i HTML. Avsnitt starter med P og avslutter med P. Men så når du skal avslutte avsnittet, så skriver du den der koden med den skråstreken inni. Og det som skjer da, det er at etter den teksten så kommer det som om du hadde trykt på Enter i Word.
Overskrifter kan ha flere nivåer, og desto større tallet er bak H der, som står for heading, desto mindre blir overskriften. Så her er en litt mindre overskrift. Og du avslutter den med H2. P, et nytt avsnitt. Sånn. Så nå har vi laget et veldig enkelt HTML-dokument. Sånn ser det ut. Du kan putte veldig mye mer inn i et sånt dokument enn det her. Men det her er de enkleste tingene. Så hvis vi nå lagrer det her, så må vi lagre det på en plass på maskinen. Og da sa jeg til dere skulle lage en mappe på skrivebordet som heter web. Jeg hadde vel HTML først, HTML-kurs, sånn. Og så web, og så i den mappa som heter web på skrivebordet, så kalte vi den første filen for starten. Men du kan ikke bare skrive starten og enter, fordi da skjønner ikke en nettleser hva det er slags type dokument. Så du må skrive starten, punktum HTML i ett ord. Sånn som det der. Og det skal være av typen tekstfile, normal tekstfile. Når du lagrer det, så ser du at de her taggene får blå farge. Det betyr at Notepad++ den forstår HTML-koden. Og så da, for å vise det her dokumentet hvordan ting ser ut, så trykker du på utfør. Så trykker du launch in, utfør, launch in, så velger du den nettleseren som du bruker vanligvis på datamaskinen. Og en av de mest populære er jo Chrome. Så hvis jeg trykker der launch in Chrome, altså åpne i Chrome, så vil dokumentet bli åpnet i nettleseren Chrome. Oi, der har jeg en del tull når dokumentet starter, men sånn vil dokumentet da se ut. Du ser helt øverst her, på den fanen som vi kaller det her for, så står titelen til dokumentet, et HTML-dokument. Så nede i vinduet der ting vises, så står først en stor overskrift. Dette er vanlig test, det skulle være tekst i HTML. Et avsnitt, altså et litt mindre overskrift og et nytt avsnitt. Går tilbake til Notepad Plus, så ser du at titlen som er her, den kommer sånn, til syne her oppe. H1, den der, der er H2. Og P, det er det som står her. Så ser du at det er mellomrom mellom avsnittet her, og så den overskriften, og mellomrom mellom overskriften og avsnittet. Så det er veldig enkelt hvordan man lager et HTML-dokument og lagrer det. Og det er veldig viktig at det får etternavn eller filforleggelsen HTML, eller så klarer du ikke å få vise det sånn som det skal i en nettleser. Det var på en måte første leksjon her.